dere har filmopptak her som det bråket så fælt, men det fine er jo at vi ligger helt inntil Riksvei 51, midt i Heggenes sentrum. Enkelt å komme til. Vi har fått nye blomster. Hvor mandag og torsdag, sånn i 3-4 tida, får vi masse nye planter, nye snitt. Mykje fint, så da er det bare å komme. Skyggesida trenger ikke direkte sol. Man har utrolig mange fine hengeplanter her nå. Kan brukes i krukker eller å henge fritt i takrenna, hvor som helst. Femtunge, den blir ofte kalt for stølsblomsten. Tåler vind, regn, tørke, det meste. Kjempefint til fjells. På hytteuden. Innom oss, og har så utrolig mye fint å by på.